Hei, hei alle sammen, og velkommen til Vi skal spille Skylanders Imaginators her på kanalen. Ja. Først og fremst, nå har vi skaffet oss denne pakken. Den er ny i dag, fredag den 14. oktober kom denne ut, og det er i dag. Ja. Ergo, så skal vi spille denne. Men nå først tenkte vi at vi skal unboxe den her på første episode av videoen. Om du tar og... Så tar den inn i sånn. Ja. Bruker den skarpe siden ned. Ja. Sånn. Åpner den. Hva er inn i? Oi. Så. Her er den. Spillet. Det er ganske viktig. Og så. Store boksen. Og bedre. Vi tar det ut sånn. Sånn! Yes! Boksen er tom. Ja. Sett du den til siden. Som dere kan se her, foran så ligger... Hva er det han heter? Vet du? Jeg vet ikke. Skal vi se hva han heter for noe? Master King Pen heter han. Ja, og det andre er Golden Queen. Ja. Og den i midten så er det Creation Crystal. Det er den som man lager sin egen Skylander med. Ja. Men faktisk skal hjelpe meg. De satt faktisk ganske hardt. Er det Golden Queen? Og så er det Pappa Gantar. Oi, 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 den satt veldig hardt. Ja. Ja. Og så Imaginite Crystal. Flamme element. Oi, det er en ruby i midten. Ja. Kul. Kul. Sånn. Baksiden her. Ja. Og så ligger det... Plastikker helt sikkert en ny poster til Christian, som han kan ha på rommet. Ja. Ganske kul. Skal vi se. Her har vi den nye portalen. Den ser nesten ut som den... Hva er den helt for noe? Den forrige? Skylanders Imaginators. Superchargers. Superchargers. På grunn av den. Ja. Skal vi se. Det er vanlig USB som går på PlayStation 4. Vi har PlayStation 4-versjonen. Noen stickers med noen forskjellige elementer. Ja, som jeg ikke vet. Så den her. Garantier eller instruksjoner. Ok. Bør du få den opp? Ja, der er den, ja. Der er det alle. Forskjellige. Ja. Kaos i midten. Ja. Da er det egentlig det. Det var det som var inne i pakken. Så nå får vi spille spillet. Så da håper jeg at den fortsatt følger med. Vi ses inne i spillet, dere. Ha det bra. Hei, hei alle sammen, og velkommen til... En ny serie her på kanalen, som jeg, Morten og Christian skal kjøre i gang og spille. Skylanders Imaginators. Takk for noen trykkbacks. Så må vi godta noen greier da nå da. Vi godtar. Nei, det kan vi ikke gjøre. Vi må... Jeg gjør det. Kanskje det. Da tar vi vel den øverste, Christian? Ja. Hva er den første? Nybegynner. Og så neste er eventyrer. Og så er det ekspert. Skal vi ta den eventyrer? Den? For den er ikke den letteste.
Og så kjører vi I gang med prøven med den, eller har du lyst på en nybegynner, den letteste? Vi kan ta den. Eventyrer. Ja. Oh-oh. Ja, ja. Skal vi se hva de sier for noe? Og denne gangen, prøv å holde følge. Ikke bli for en selvsikker spajo. Vi har en ny strategi denne gangen. Og klar! Ferdig! Kjente og kjære figurer her. Ja da! Det stenker bra, skyldene mine! Forsiktig nå, babar. Babar. Kom igjen, Stealth Elf! Du vinner ikke hvis du ikke prøver. Hvem har sagt at jeg ikke prøver? Den gikk inn I biblioteket. Skummelt. Hva det? Oi. Jeg vet ikke, men jeg skal vedde på at den ikke har lånegått. Mester, du tilbake. Wow, kjenner du disse folka? Vær hilset, portalmester. Jeg heter Ion. Velkommen til Skylands. For lenge siden brukte de gamle vismennene tankemagi til å skape alt I denne verden. Og på en eller annen måte har disse kreftene våknet på nytt. Men nå det noen som bruker den til å lage monstre som man aldri har sett maken til. Som portalmester må du bruke tankemagi til å skape dine egne helter som du kan stoppe dem med. Til hjelp med å trene dem opp, sender jeg deg de største Skylander-senseiene noensinne. Et stort eventyr venter deg, portalmester. Se! Ja. Det blir spennende med noe nytt. Yep. Ok, jeg har fulgt den mystiske boktyven til dette tilsvarende mystiske stedet. Mester Eon sa at jeg ville finne noen her som kunne hjelpe meg å stoppe ham. Du drømmer, Spyro! Jeg fullstendig overvinnelig! Merkelig at vi kan høre hverandre på denne avstanden. Så, hvor denne imaginatoren jeg liksom skal treffe? Da kan du velge den som du har lyst på. Kan jeg ta den? Da kan jeg lage sin egen. Hvis du kan gjøre det, så kan du gjøre det. Da kan du sette på den nye. Og se hva som skjer da. Velkommen, portalmester, til Skapelseskrystallen. Her kan du skape din egen imaginator. Først velger du en kampklasse. Hver klasse bruker et unikt våpen. Ildknuser. Knuser imaginator. Pulveriserer motstanderne med store knusevåpen. Kan ta sammen alt sammen, så ser vi hvordan de ser ut. Du klar til å lage en knuser? Valg av kampklasse endelig. Da får du ikke forandre den, altså. Ok, hva trykker? Det avbryt, og den andre lav. Skulle ha den? I
En ny knuser er født. Nå må du gi fantasien liv. Jeg vet det. Ok. Da kan du velge utseende. Krefter. Alle imaginatorer har en våpenkraft, en elementkraft, en hemmelig teknikk og en sjelesteinkraft. Velg en våpenkraft. Oppgrader krefter med gull. Tilintetgjører, og det andre er pulverisator. Da pulveriserer du ting. Gjør det til støv. Skal du oppgradere? Da trykker du på den trekanten. Det koster 700, og du får ikke gjort det enda. Du har jo ikke spilt. Da må du gå med basiskraften. Det er denne. Ja. Så trykker du på runding tilbake. Og du får jo heller ikke gjort noe med de andre da. Nei. Fordi det er en... Men du kan sikkert gjøre noe med utseende og sånt, og hvordan du ser ut. Gå på den øverste. Velg utseende til imaginatoren din. Og våpen og utstyr imaginatoren skal bruke. Gå på øverste først. Du kan endre hver del for seg. Det er hodet først. Ja. Så velger du et hodet til deg. En høtt. Hvem påkaller meg? Det var jo kjempe mye kult da. Ja. Skal ta den der. Den? Ja. Da trykker du på X for å bruke. Og så trykker du på runding for å gå tilbake. Okay. Og så må du velge øynene. Ja. Og det er ikke øynene på den, kanskje. Nei. Nei, fordi han har bare sånn runding der. Nå må han kanskje ører, vet ikke? Ja. Ja. Ja, da kan jeg. Oi. Oi. Jeg skal lage et, kanskje en rare. Ja, og så tilbake. Så bryst. Ok. Så runding tilbake. Ja. Nå må du lage armer. Armer. Oi. Oi. Hei. Snakes. Slangearme. Ok. Så må du ha bein. Bein. Det var kjempe mye kult her, jo. Ja. Det var kjempe masse som er tøft. Og så kan du unlocke masse ting også senere. Ja. Jeg tror pappa må kjøpe seg en sånn kapsel også, så altså jeg kan få laget min egen, ja, altså. Den er bra. Ja, så lykke ut at det passer. Ja. Og så hale. Må du hale også? Du trenger ikke hale. Det var en som passer til meg, det, den, eller det er to. To som passer, ja. Sånn. Er vi ferdige da? Ja. Da er det bare runding. Og så kan du gå på våpen kanskje. Hvis ikke det må opp, imaginatoren din kan bruke et våpen. Ja, ja. Ok. Og så utstyr. Bruk utstyr for å gjøre imaginatoren din sterkere. Sterkere, det vil si at vi sikkert må oppgradere. Da bare trykk på det, et eller annet. Trykk på X. Ja. Nei, du kan, åja. Ja. Den. Ja, det er faktisk noen ting med det, litt tilgjengelig. Så. Kult. Jeg skal ha en... Ryggsekk? Nei, det er ikke tilgjengelig enda. Da er det bare runding. Ja. Og så går den ned på størrelse. Du kan endre størrelse og form. Kan du gjøre for eksempel hodet større eller mindre, eller også kroppen og muskler og alt mulig. Det er høyden på han. Og så går det en ned, så er det hodet. Da gjør du om hodestørrelsen, altså om det skal være mindre eller større. Litt stor, ok. Så er det overkroppen, altså brystet. Så muskler.
så bredde på halen, det ikke, altså hvor brei halen så underkroppen hans. Hva? Ok, ja. Det min. Det den, da kan du trykke på runding tilbake. Så kan du velge farve på han, det ene. Jeg liker farven min nå. Da går du sikkert enda en videre ned, for det en aura. Du kan legge til der. En aura for å gi imaginator din en unik stil. Oi. Skal jeg ta den her? Ja, den passer, tror jeg. Ja. Den passer til den gule. Se på bakpå meg. Mm. Du er jo nesten golden queen. Ja. Da trykker du bare på runding. Jeg er bare en robot. Trykk på runding. Jeg er bare en robot, da. En robot. Og så runding tilbake igjen, tenker jeg. Og så er det... Jeg vet ikke om du trenger også... Krefter får du vel ikke gjort noe, for det er jo der Persephone. Mm. Så da må du kanskje bare gå ned på spill, da, sikkert. Den helt ned... Ja, du kan gå inn. Den? Ja. Du kan gjøre flere endringer på imaginatoren din når som helst. Og så må du være noen. Så. Kan jeg velge hvem som helst da? Ja. Da tar jeg han nye da, for jeg har ikke spilt Golden Queen for det. King Pen Sensei. Jeg er en sensei. Det er A, ultrafett, og B, et faktum som betyr at jeg kan trene opp imaginatorene dine. Det er 16, ja. Og hvis du har noen bøller, som meg, kan jeg lære dem en hemmelig teknikk. En hard uppercut. Ja. Siste lagt til i velvet. Oi, en knuser! Jeg må si at den nye portalmesteren har litt av en fantasi. Ja, ok. Det beste forsvaret er grisebank. Jumper! Jumper! Ah, oi! Oi! Her er en. Tar du en? Ta. Hei. Ta en selfie. Sånn. Hei. Nei, R1. Det er den som er på høyre side, den øverste. Trykk på den. Nei, det er to. Den, ja. Og så er virkant. Alright. Hei. Nå driver du og skal ta en selfie igjen. Helt ja. Sikkert. Oi! Oh, snakes! Og så må du begynne å dytte på ting igjen da. Jeg visste at vi skulle gjøre det. Du begynner med sånne ting allerede? Du begynner med vanskelig. Jep. Altså, ikke vanskelig greier. Hæ? Jumper! Altid problemer med dem. Okay. Sjekk det der, en Imaginite-kiste. Imaginite-kister inneholder tankemagi som kan brukes til å lage fantastiske imaginatorer. Se om du kan greie å senke plattformen den står på. Knuservåpen. Oi, du fikk yes. En nytt våpen. Ja. Bruk med firkant, og X med fortsatt. Hvis du vil ha det, så trykker du på firkant. Du skal bruke den. Nice. Så går X for å bruke. Og så runding tilbake. Og da kan bare X med fortsatt. Nå. Og så legger jeg denne nøkkelen her. Sånn. Da må vi gå bort her bort ja. Og så låse opp det. Oi, oi, oi. Å, nå må jeg drive og dytte på ting igjen. Der er...
der Sikker den inn, og så er det ut igjen. Nei. Got it! Hva er det her da? Sikkert? Jeg er i hvert fall større enn deg. Nei. Got it! Au! Nice. Det var jo greit. Se opp for kampesteiner. Oi. Så. Ups. Ah! Ah! Nei. Det er bare senseier av bølleklassen som kan åpne dette alteret. Oi, en bøllealter. Skulle ønske King Pen var her. Ja, men jeg er jo her. Ha! Bølle! Sky Chi-kraft låst opp! Oi! Kult! Hold R2 inne når måleren er full. Oi! Se hva da! Sensei kraft! Her kommer pingvinen. Her kommer pingvinen, ja. Ja. Det bare brenner av, det går så fort. Skikkelig også, da. Spillen. Jeg må ta av smør. Jeg er en robot, så... Kjenner du det? Oi, hva er det? Jeg kjente det. Jeg kjente det. Hvor er det? Oi! Nå gjelder det, Skylander! Ja. Dette er inngangen til det supergamle stedet. Det er ikke noe her. Så hva er det nå gjelder? Oppi nivå. Jeg godtar den nye nivåen. Hvem det nå var som sa det der? Oi, hvem vil vel finne på å bygge en diger labyrint midt i festningen sin? Ja, det er bare drivet av litt. Ok, greit, de gamle vismennene. Kanskje for å få videre dørskjellere eller noe? Det er en labyrint, ja. Vi kan ta med oss. Ja, fint. Kjempefint. Skal vi se. Hva er det for noe? Er det sånn... Vent på pappa. Sånn, ja. Skylander, du er fantastisk! Hva må labbe rundt? Ok. En gang til, tror jeg. Ja. Så går, kommer du... Kom hit. Kom hit. Ja. Så går vi opp her. Og da tar vi den. Og så en knapp. Ok. Popcorn? Yay! Så jeg tar maten mens du trykker på knappen. Hvorfor er det? Sensei er sterkere her! Glemte at jeg var en robot. Oi! Det er en gammel stridsgong! Senseiene slår på disse magiske gongene for å starte storslåtte kamper. Jeg har hørt at det er fete belønninger, men man må være sensei. Da får jeg gå bort da, og så smekke på den. Fint, ja, med hammer da. Høres fint ut. Jeg er med, ja. Da får vi ta det. Det er arena. Ja. Oi, her var det mye, altså. Oi, store roboter. Sånn, jeg er en stor robot.
bedre å gi enn å få. Spesielt når det er opp i nivå. Det er som om... Nice. Hva er med? Nytt hode. Oi. Oi. Nei, jeg har brekset. Både metaforisk og bokstavlig talt. Vi fikk jo et nytt hode. Ja, men da kan man bare ta oss bruke det. Legendene vil ha det til at det er en Imaginite-kiste ved slutten av disse stiene. Og så sto det på et av skiltene litt lenger bak der. Fulgte alle veiene. 0 av 3. Oi. Oi. Wow. Hva i? Jeg aner ikke hva de gamle vismennene tenkte på her, men hvis du bruker sprettfeltene til å treffe de svevende ballgreiene, kan vi tydeligvis komme oss videre. Nei, nå kommer jeg seg opp dit. Jeg hopper inn i døra. Nye armbeskyttere. Sett det funnet. Oi. Skal du bruke det? Firkant for å bruke, X for å fortsette. Hva har du lyst til? Ja. Nei. Du kan keepe den. Oi. Ok. Ok. Jeg skjønner det. Uh-oh, snakes! Du datt nesten. Jeg gjorde ikke det. Jeg feilet nesten. Ja. Du feilet nesten. Nesten feil. Hvor skal den da? Jeg har en hammer og du er en sensei. Hva? Oh. Oi! Nei, hvorfor da? Jeg hoppet av mappet. Må ikke det. Hopp. Sansa. Hopp. Imagine my chest. Du tar alle chestene, du. Nye beinbeskyttere. For jeg lag min nere. Jeg skal ikke nå bruke noe sånt. Jeg skal ikke bruke noe sånt. Da har du sett. To stier ferdig. En igjen. Ja, det er det igjen. Oi. Ha det. Hei da. Oi, ja. Oi. Vi måtte jo gå dit. Shampi. Ah! Shampi. Nei, jeg gikk til... Oi. Hva du fikk? Legendarisk skatt. Ah, fordi jeg fikk alle Imagine Night Chester. Håp på denne. Ja. På neste. Så jeg gikk nesten på. Ok, så. Vi må se om det er med her. Magiker sjelestein. Nå tar du alle greiene. Får vi vise den da, skal vi se. Ja. Magiker imaginator kanaliserer energien til Skyland med magiske stater. Queen. Det kommer fra taket. Det er ikke taket. Kom igjen. Nei. Så. Ja, det er Choppy. Vel, Choppyen tok meg med. Her ble vi nå. Oi. Choppy Pie. Choppy Pie. Choppy Pie. Jump in! Nei! Oi, det kommer mer herfra! Penger! Nei, jeg ikke har noen selfie! Men først, la meg ta et selvportrett. Da-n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 a-
var støkk. Støkk, støkk. All right. Vi får gå videre. Nei, Poppy! Nei! Ja, jeg her, ja. Jeg kommer. Skal vi gå ned her borte, da? Ja. Opp. Chest. Du kan ha...
trykket ikke på den. Nye skulderbeskyttere. Jeg tok nye skulderbeskyttere. Sett fullført. Vil du ha den? Ja, stemmer det. Ja, ok. Ja, fordi du lagde ikke din egen, ja. Jeg er sånn lyser i Skylander, jeg vet ikke. Ja. Imaginator er sterkere her. Dobbeltjobber kommer. Det der faller jeg. Å nei, det er min egen fiende. Fordi det er en robot, og jeg er en robot. Da bruker spesialen min, da. Oi! Bror, kom hit! Tankemagien er spesielt nyttig på dette eldgamle stedet. Ja, der er Spyro. Det er vel fordi de gamle vismennene oppfant den, eller hva? Ja, så der er. Men hvis du greier å konsentrere kreftene, kan det hende at du kan lage en bro med dem. Her kommer pingvin. Boom! Sjelden. Nye skulderbeskyttere. Sett del funnet. Jeg tror det var pizza. Yes, ja. Det ser ut som pizza ja, litt. Trykker på denne knappen. Ja. Bruker tankekreftene. Sånn som en mann! Baby Lars. Ikke noe Baby Lars. Oi. Det er jo kaos. Visste at det var kaos her. Det stemmer, teitinger. Og denne gangen har jeg noe i ærmet som ikke engang dere greier å stoppe. Tomlander! Jeg vet hvem det er. Her er boken, mester. Strålende. Og nå som jeg har den, skal jeg bruke kunnskapen i den til å gjøre deg enda sterkere enn før, så du kan slå de ubudne gjestene våre. Åh, du blander. Er du sterk nå? Magikerklassen. Sikkert. Vær redd for bananene. Fantastisk! Skal du ta den? Skal du ta den? Ja, det er bra! Hva er det? Hva er teleporter? Ser ut som han har råd. Du slo av en del! Ifølge denne boken kan jeg bruke tankemagi til å gi denne Doomlanderen en ny hemmelig teknikk, og dermed mer kraft enn noen gang før! Noen gang før? Ja. Gjør det da! Gjør det! Ta han ned! Ikke noe der, skjønner du, Kaos. Vi skal ta han her likevel, vi. Skal bruke den her på han. Gjør det. Bruk spesialene. Ja. Jeg bruker den her. Dette er kanskje min spesielt. Ta den! Hei! Jeg liker min hammer for den. Min fin hammer. Da skulle du gå inn der da. Du har forstyrret Chaos tankemagi.
Den som skrev denne boken har tydeligvis ingen anelse om hvor teite og irriterende sånne irriterende teite Skylandere som deg kan være. Men kanskje dette fikser problemet? Det tror jeg. Jeg påkaller rasteri. Jeg kommanderer deg til å slutte å pike til Doomlanderen min en eneste gang. Hva er det du driver med? Jeg håper at vi får en battle launches. For å ta ham her. Ja. Jeg håper at vi tar ham. Ja, fordi... Det er den første bossen som vi har tatt ned. Yes! Det er den første bossen som vi tok ned. Det er bra. Den vakre Doomlanderen min. Men det kan være det samme. Nå som jeg har denne boken, skal jeg lære meg å lage enda flere ultrafete Doomlandere. Og da blir det undergangen for dere Skype-tapere. Undergangen! Skjønner? Jeg stavet det nesten. Kaos takke for seg! Bra, Kalasli! Ah, han lærte seg noe nytt. Men hei, bra jobba der ute, kompis. Du er ganske god til å slåss mot Doomlanderne, så det betyr at du er kul, spør du meg. Når vi snakker om bøker, vi stikker og treffer Stealth Elf og sjekker ut hva Kaos har planlagt videre. Kjøs, jeg visste det. Ta den, ta den. Oi! Ny hemmelig magikerteknikk. Klebrig kule. Sånn. Slagord. Oi. Vær redd for. Nytt slagord. Enda. Bananene. Oi, sjelden. Nye skuldebeskyttere. Oi. Brukt med firkant. Nye beinbeskyttere. Det er episk, jo. Bruke. Og så bare runding tilbake. Og ekstra fortsatt. Nytt magikervåpen. Oi, oi, oi. Og det der. Dødsklostav. Fullført. Oi. Yes. Raptor. Er dette kapitel 1? Ja. Wow. Og Trapdoor 1. Vi har bare fått vanlig, sjelden, storslått og super. Vi har fått vanlig og sjelden. Men ja. Ikke storslått eller super. Storslått vil jeg ha. Ok, dette kalles kongelig av Cindy Råspennende Turbosted. Eller bare KRT tilfeldigvis. Det er et skikkelig mystisk sted med mange spennende områder du kan sjekke ut. Det er også der de gamle vismennene levde, og der alt ble skapt. Hvordan de gamle vismennene skapte skapelse, sier du? Ja, nettopp! Det der er skikkelig mystisk. Vet du hva annet som er mystisk? Det han sniken Kaos holder på med. Han driver visst med tankemagi. Vi kommer til å trenge hjelp. Skylander, når du er ferdig med å utforske, stikker vi tilbake til akademiet. Skal vi utforske, eller skal vi... Følg meg! Ja, vi får følge etter. Det er super rask. Sensei Ildzone oppdaget. Hva er det til Sensei som er flamme? Sensei Ildzone. Det er bare Sensei fra Ildelementet som kan åpne denne zonen. Ember. Men det er Ildelement, men jeg er ikke en Sensei da. Det er robot. Roboter er ikke en sensei. Sjekk dette, Skylander. Dette Imaginite-velvet er fullt av Imaginite-kister som bare ligger og slenger. Høres det spennende ut? Det er spennende. Ja. Oi, det ser ut som en ny kiste er tilgjengelig i velvet akkurat nå. For et sammentreff. Nå tar jeg en resse. Ja. Du kan det. Eksplodere. Nye armer. Sett det funnet. Ja. Ilddanserarmer. Nye bein. Sett det funnet. Nye.
Sett del funnet. Nytt hode. Sett fullført. Sett fullført. Yes, ok, det var bare et sett fullt med... En gave fra Kingpin. Skal vi ta den med flere? Ja, nytt hodeplagg. Ok. Krigerhester. Oi, den er super! Wow! Oi! Nytt bøllevåpen. Bøllevåpen? Oi, det der skal... Nytt knuservåpen. Alright. Ok. Det er butikk. Så det, du bare tar altså... Bare trykk på det her. Ja, ok. Runding. Skylander Akademiet. Da går vi inn der da, eller? Ja. Han er så kul. Lasten er Creator-appen. Om du lager Imaginator mens du er på farten. Det er fullstendig kaos på biblioteket etter Doomlander-angrepet. Og Flynn er tatt til fange også. Er du klar for en liten redningsaksjon, Skylander? Hvis ikke du har møtt Flynn før, er det litt av en ære. I hvert fall i folkene selv. Da får vi si tusen takk for at du har sett på episode nummer 1 av Vi spiller Skylanders Imaginators. Ja. Og vi håper at du fortsetter å se på oss. Vi kommer tilbake med flere episoder her på kanalen. Så følg med, og tusen hjertelig takk. Husk å like, legge igjen en like og abonner. Smash that like button. Abonner hvis du ikke abonnerer på oss. Tusen hjertelig takk. Vi ses i en annen episode. Ha det bra! Ha det bra!